her, du ser bebyggelsen antagelig på markagrensen her. Ja. Så ser du det er ikke noe mer rundt, så jeg har liksom fått press. Ja. Presset det akkurat maks, for det er ganske nytt. Ja. Det boligfeltet som ligger der nede. Litt synd da. Ja. Det er jo snøkanonene, de her stengene her. Ja. De sprer jo snø på vinteren, vet du, lager kunstig snø. Ja, klart.